Klokka er 8:15. Jeg skal spise litt frokost før jeg skal tusle oppover til fysioterapeuten. Jeg skal være der 10:00, så jeg har ca. 55 minutter før jeg bør tusle av gårde. Jeg må spise litt først, så jeg har litt energi til å trene. Det er litt mørkt før jeg skrudde lyset, men jeg er klar til å gå opp. Ha på meg det vanlige treningsklærne, bukse fra Lindex, t-skjorte fra Hennes & Mauritz, sports-BH fra Bonprix, som bare er hvit. Og så har jeg på meg en jakke som jeg har fått av Guro, fordi det så litt kaldt ute. Så jeg tok på meg jakke, for det er like greit å ha noe over. Jeg orket ikke å gå opp i t-skjorte i hvert fall. Så da får vi tusle. Jeg er ikke sikkert dere ser det, for dere kjenner jo ikke området rundt meg like godt som meg, men jeg gikk en litt lengre vei enn den lengre veien jeg pleier å gå hjem i dag, bare for at jeg hadde lyst på en ekstra liten tur. Og det er sånn typisk grunn for dette. Det skulle man ikke gjort. Ikke nødvendigvis, altså det har jo ikke noe med bena mine, for i dag var jeg uheldig og snublet. Men jeg datt. Heldigvis datt jeg rett ved noen blokker, og der drev det å holde på. Jeg er ganske sikker på at han var elektriker eller et eller annet. Han var ikke rørlegger, så jeg prøvde meg ikke på ham, for at jeg har fått streng beskjed av Petter om at det den familien her mangler er en rørlegger, for vi har elektriker og snekker og alt mulig rart, så vi trenger en rørlegger. Neida. Men jeg datt ikke, på en måte, jeg lå ikke så lang jeg var, men på grunn av jeg snublet, så ga knea etter, og til slutt så satt jeg da bare på knea på bakken. Og ute så er det veldig lite som jeg kan ta tak i for å komme meg opp, så jeg ble litt sånn, hvordan i alle dager skal jeg komme meg opp? Og jeg merket at jeg begynte å få panikk. Heldigvis så han at jeg datt, og så han jo da selvfølgelig rullatoren, og da skjønner man jo at noe er litt problematisk her, så han kom bort og lurte på om han kunne hjelpe meg. For det første, en av de kjekkeste mennesker jeg noen gang har sett, og så var han jo da veldig snill i tillegg. Hadde dette vært en Hallmark-film, så hadde vi vært så godt som gift allerede. Men bare tusen takk til han, for det satte jeg veldig pris på. Jeg har litt vondt på det ene kneet, men jeg tror jeg tok meg imot med rull. Altså, jeg vet ikke helt, for jeg husker jo ikke at jeg datt. Jeg bare husker at jeg snublet, og så satt jeg på bakken. Men det gikk greit. Kjekt med snille mennesker som hjelper til innimellom. Nå har klokka blitt 11:50, og jeg har gått, jeg vet fortsatt ikke om man har lyst til å fokusere, men 4160 skritt, det er ikke gærent. Lunsjen i dag er et stekt egg og 1,5 skive kyllingbacon som jeg har kjøpt på Kiwi. God morgen! Jeg har vært ute og spist lunsj sammen med Petter. Nå ligger jeg egentlig bare her, for jeg har ganske vondt i hodet. Jeg har fått bestilt meg en ny PC i dag, da. Uhu. Jeg snakket litt med Kenneth, og han tipset meg om en nettside som var veldig, som de solgte PC-er på. Så da fikk jeg bestilt meg en ny PC. Det ble ikke HP-PC, sånn som jeg egentlig ville ha. Men det var jeg som valgte at ikke det var det, holdt oppsikt, for de hadde jo flere HP-PC-er der også. Men jeg fant en PC-type som Petter har mye erfaring med, som han sa var veldig bra. Og den jeg endte opp med å kjøpe er, du ser det, altså innvendig bedre enn den jeg hadde. Og det er jo aldri feil. Men han kommer jo ikke da før over helgen. Så Pia tar vloggene frem til den kommer, og så er det jeg som fortsetter med vloggen igjen.
Jeg har jo fått låne PC-en av Petter hittil, sånn at jeg får lastet opp hovedvideoen og sånn. Så det er jo ikke, jeg kommer ikke til å gå glipp av noen videoer allikevel, men... Så jeg skal ikke drikke melk i nærheten av den nye PC-en i hvert fall. Jeg har drevet og fikset med noen klær jeg skal selge. Har tatt og fått vei dem, så jeg vet hvor mye frakta blir. Og så har jeg funnet eske. Jeg hadde til og med eske jeg kunne sende i, det er ikke verst. Det står sommersko på esken, men pytt pytt. Sommersko, klær jeg skal selge. Samme det vel. Så jeg håper at jeg skal få sendt av gårde det i morgen, kanskje. Og så har jeg og Guro kommet opp med neste, eller siste kostyme i det videoen vi skal ha. Og da tenkte jeg grønn øyenskygge, så jeg, grønn og rød tenkte jeg. Så jeg har funnet fram det jeg hadde av grønn øyenskygge. Jeg har fra Inglot, så har jeg en utrolig fin grønn øyenskygge i hjørnet her, som jeg helt klart kommer til å bruke. Fra Makeup Store så har jeg fargen Ink i Micro Shadow, som jeg har fått i en glossy box for lenge siden, som er en matt farge. Jeg har også i Fire paletten min fra NYX, så hadde jeg også en veldig mørk grønn. Den ser nesten svart ut på kamera, men den er grønn. Og der hadde jeg også en veldig fin rød farge som jeg trengte. Og så ser dere pysjen min. Og jeg har også en grønnfarge i Jewelry Box fra Makeup Mecca. Skal vi se om den... Ja, den er faktisk ganske true to color på kamera. Så jeg vet ikke helt hvilken av fargene jeg kommer til å bruke enda. Jeg skal ikke filme videoen i dag, men jeg skal mest sannsynligvis få filme den til mandagen, tenkte jeg. Så jeg skulle bare sjekke hva det var jeg hadde av øyenskygge som jeg kan bruke. Fra Colourpop så har jeg fargen Be Our Guest, som også er en, altså det er litt mer rosa, rosa-rød, som jeg kanskje kan bruke. Og så hadde jeg en rød-oransje farge fra Makeup Store igjen, som heter Ruby. Det er tid for å lage noe middag. Jeg tenkte jeg skulle lage meg en quesadilla i dag, så jeg skal steke litt kalkun. Ikke kalkun, kyllingkjøttdeig. Og så har jeg på tacokrydder og legger det i tacolumpe som jeg har igjen, som jeg fikk med meg fra mamma når vi spiste taco der på onsdag var vi der. Og så, jeg har jo quesadilla-jern, men fordi jeg ikke får i meg en stor quesadilla, så pleier jeg bare å lage den i bordgrillen som jeg fikk til jul av Guro og Petter, for da kan jeg lage, i stedet for å bruke to lumper, så bruker jeg en, og så bretter jeg den på midten. Det blir en halv quesadilla på en måte, da. Det har vært en kort tur på Mosseporten, for jeg måtte kjøpe mer vitaminer. Og så fant jeg også sånn svømmedrakt til babyen. Det her var størrelse 86, som er 1,5 år, som kommer til å passe veldig fint med sommeren neste år. Ikke neste år da, men neste år der igjen. De hadde bare en farge og ett mønster. Så det var en blåfarge med noen sånne grønne blader på eller noe sånt. Kanskje ikke. Jo, det er blader. Men jeg er jo så glad i blått, så det spiller jo ikke noen rolle og sånn sett. Ikke det at det betyr at vi skal ha jente eller gutt for den saks skyld. Men blå er jo yndlingsfargen min. Å, han er ikke helt blå. Se, veldig sommerlig og fin. Og det her er da sånn som skal beskytte mot sola. Og jeg betalte 75 kroner for den, for han var på tilbud. Og det er fra Reima. Reima Swimwear. Play safe in the sun, står det. Jeg må få tatt vaska, men for å være ærlig, jeg kjeder meg nå så inn i granskaven, så jeg vet ikke helt, jeg må finne på et eller annet å gjøre. Men jeg vet ikke helt hva det er for noe i dag, men jeg tror jeg er litt sånn rastløs. Det er sikkert på grunn av at jeg fikk ganske mye energi når jeg var og trenet, men jeg kjeder meg.
Har funnet ut at jeg skal gå meg en tur fordi jeg kjeder meg så fælt. Og kanskje da få bli kvitt litt av den rastløsheten. Så jeg har bare tatt på meg svart joggebukse fra Hennes & Mauritz. Og en genser som jeg fikk av mamma som vi kjøpte på Savanna på Ski, var det vel? Og så skal jeg ta på meg jakke, for det har begynt å bli litt mørkt ute. Og jeg tror ikke akkurat at jeg kan gå uten jakke. Jeg bare vet ikke om jeg skal bare ta på meg en sånn collegejakke, eller om jeg skal ta på meg den jakka jeg fikk av mamma. Jeg lurer på om jeg tar meg jakka jeg fikk av mamma i tilfelle. Det kanskje det begynner å drippe litt, så har jeg i hvert fall noe som beskytter litt i rann. Det ble en times gåtur, og til sammen i dag da, så har jeg gått 8667 skritt. Og det tror jeg er det meste jeg har gått, ja, på et halvt år eller noe sånt nå. Har sittet og sett på litt YouTube-videoer og kommet meg etter turen, men det var utrolig deilig å gå. Det blåste noe inn i granskauen, men jeg synes egentlig det er veldig deilig å gå tur når det er litt kjølig, ja da. Men det ble jo ordentlig mørkt ute mens jeg var ute og gikk, så jeg har sånn skikkelig, det er merkelig, for nå er jeg kald i kinna, så jeg har på følelsen at det er vinter. Jeg har fått sånn skikkelig vinterfølelse. Vi bør ikke ta vinteren riktig enda, vi kan gå ta høsten først, men det har helt klart blitt høst i hvert fall. Og jeg føler at jeg fikk brukt opp litt energi, så nå merker jeg at nå har jeg blitt litt daff faktisk. Men Camilla har bursdag i dag. Gratulerer så mye med dagen. Boop, boop! Nå tar jeg faktisk kvelden, folkens. Vi ses i morgen. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og at dere får en fin helg, og så snakkes vi. Camilla har bursdag i dag. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Nå sitter jeg og Petter og ser på Lie to Me. Petter sitter og lager lys til meg med lommelykta på telefonen og sånn, så jeg skulle få avsluttet. Men tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.